Ça, ça, Père, monsieur. Jeg har meldt hende ved hvidklokken. Er vi klokken, ja? Det er for samt av oss som du opphjelper fremover. Reflex. Det var litt turbulens. Right there. Kan komme på andre grader. Ja. Du vet, da jeg tar han for nye etter alt av deg. Ja. Det er faktisk ikke jeg som styrer. Altså, du vet, han finner, han vil jo det vekk selv. Ja, ja. Her finner han selv det. Ja, det er. Ja.
rääkädelt.